Ta bilde av meg nå. Turen kommer neste onsdag, og det turen til Løiten Brenneri. For å se den forestillingen, men det at man går litt i trapper og sånn, dere. Men det jo også denne butikken med salg av lys og sånne ting. Ikke fått sjekket helt opp om kaféen der åpen, men når jeg har sjekket det, så vet jeg eventuelt det. Du syns dine dager er rusle og grå. Ingenting vokser på intet.